Nei, nå må du ikke forstyrre meg. For nå driver jeg og tenker her. Skal vi se. Dit. Nei. Ok, da begynner det å nærme seg. Kanskje der. Yes, jeg klarte det. Det her var et tårn som blir kalt for Hanois tårn, eller det har forskjellige navn, men det er et matematisk problem. Det er om å gjøre å bygge og flytte tårn fra posisjon 1 til posisjon 3. Og regelen er følgende at det er bare lov til å flytte en del av gangen, og hver del har forskjellig størrelse, og det er kun lov å sette en mindre del opp på en større, ikke motsatt. Så det kan du kose deg med. Det er bare å søke opp informasjon om det på nettet. Men idag skal vi snakke om bygninger. Tårn også, kanskje, fordi at det handler om buddhismens arkitektur. Vi skal snakke om templer og sånt. Og så kommer vi inn litt på kunst og så litt noen andre begreper. Så det blir litt sånn oppsummerende, avsluttende runde om buddhismen. Og da skal vi se. Her, det første vi skal snakke om da er tempelområdet. Og her ser vi et kjent tempel fra Indonesia. Det heter, tror jeg, Borobudur. Og det finns en del ord som vi kommer til å nevne her i dag. Og det første ordet er ordet tempel, og det finns i flere religioner. I hinduismen også, og faktisk i jødedommen. Og så har vi et ord som heter Buddhahallen, meditasjonshall, kloster, ska vi finna ut vad det är, en stupa och så vidare. Men vi börjar först med att se på någon bilder av någon buddhistiska templer, och här kan jag inte fortelle hvor jag har inte memorerat vad det här heter, men de ligger ju i Asia allesammen vill jag tro och ser ganska spektakulära ut, syns du ikke det? Ligger högt upp ofta på fjäll och lite sån otillgänglig. Så, i et tempel, hva finner man der? Jo, du finner forskjellige bygninger og forskjellige rom inn i de bygningene. Et buddhisttempel først kort, det er da en bygning med statuer av Buddha, og man går dit for å ære Buddha og litt forskjellige andre årsaker også. Det viktigste rommet i tempelet er Buddhahallen. Der har du statuer av Buddha, gjerne på en opphøyd posisjon. Og der går du for å ære han. Utenfor, eller i tempelet, er det en stupa. Og en stupa inneholder relikvier. Det vil si, det kan være hellige ting som er forbundet med Buddha på en eller annen måte. Helst skal det være aske fra Buddhas kropp, hvis det finnes noe sånn fortsatt igjen. Og i forbindelse med tempelet er det kloster, og en meditasjonshall for munker og nonner, ofte i hvert fall. Og kloster er jo et sted der munker og nonner bor. Et tempel brukes av vanlige troende buddhister for å ære Buddha og bodhisattvaer. Vi kommer tilbake til hva en bodhisattva er senere. De kan også lære mer om buddhismen fra munkene og delta i religiøse høytider. Og munkene er på området blant annet for å meditere og undervise andre, så derfor bor de på disse klosterområdene. Litt mer om det her, om en stupa. Det er ganske kjent på en måte, kanskje det mest kjente bygningen i buddhismen. Og den ligger da utenfor eller i tempelet og minner om Buddha, som sagt. Den kan være formet som et tårn, kanskje litt som det tårnet jeg drev å bygge her i stan. Og inne i stupan er det da en relikvie. Og her har vi bilder på en sånn, og den her er ganske kjent, heter Kanishka-kista, og det sies da at det har vært levninger etter Buddha i den. Jeg tror den er tom nå, men den er gammel. Den er jo hundrevis av år, og jeg tror at den blir laget ikke kanskje første andre århundre eller noe sånt. Jeg kan ta feil, du må google selv. Bakgrunnen til det her stupa er at opprinnelig så var en stupa en gravhaug. Og da Buddha var død, og kroppen hans ble brent, så ble asken begravd på 8 forskjellige steder i India. Og disse 8 gravene var de første stupene. Da var det mer bare en sånn
Senare har buddhister byggt stupar till minne om Buddha. Det finns i Norge och tror jag. Här ser vi hur ett tempel ser ut. Det här är bilder från boken. Här ser du då en Buddha-hallen. Där har du statua Buddha. Så här ser du den. Och det är då ett bild av staten föreställer då den historiska Buddha. I mitten här har du en stupa. Här har du meditationshallen. Där sitter en munk och mediterar. Munker, de här i gul-orange klär då, som går runt här. Här har du några mer vanliga människor. Här är en byggning där munkerna bor. Och de här tempelområdena kan se väldigt forskjellig ut i olika land. Men det finns ju då någon sån fällesträck. Att man för exempel har en sån stupa att det är Buddha-statuer. Buddha-figurer utanför. Ofta dekorerat med för exempel drager. Det kan vara forskjellige skrifttegn och liknande. Och Buddha-hallen har då altare med Buddha-statuer. Buddha sitter på en trone höjt över de tronen som kommer för att ära ham. Här är det inte så väldigt upphöjt, men någon gång kan det vara mycket högre. Då tänkte jag att vi skulle pröva att se en hur det ser ut inne i ett ordentligt tempel. Men jag fann på nätet, så ett ögonblick ska jag finna fram det. Här har vi ett tempel. Och då ska vi se om vi kan... Här ser man, jag kan inte förklara så väldigt vad forskjellige ting är här då, men vi ser i vart fall en Buddha här. Och det är mycket blomster. Det här är väl då, om detta då täller som Buddha-hallen kanske. Här har vi sitteplatser. Kanske det är att man ska böja knä där på en eller annan måte, eller kanske meditera eller be. Jag är inte så känt. Jag har faktiskt aldrig varit inne i ett Buddha-tempel eller ett buddhistiskt tempel. Men det är mycket farver, mycket guld. Och vi ska se om vi kan se upp över här då. Upp i taket. Wow, här var det höjt och så är det malerier upp i taket. Och jag vet inte om man kan se vad de föreställer helt. Men kanske hvis vi snur där. Kan dette muligens være forskjellige episoder, hendelser fra Buddhas liv? Jeg vil kunne tenke meg det. Her er en vogn med en rik mann på. Kanskje det er fra Buddhas tidlige tid. Da. Kanskje her er der han møter den der asketen. Kan være. Og så... Här var det inte så mycket att se. Här hänger en svär, är en tromme kanske. Så har man vift i taket. Det kan bli varmt också inne i buddhistiska templer. Nej, men det var väl det vi skulle se därifrån. Tillbaka till PowerPointen. Husker du nå vad som fantes här inne i det buddhistiska templet? Vi tar det enklaste först. I mitten så har vi en stupa. Och här tror jag var här sitter en munk och mediterar och det gör de i meditationshallen. Och så vad hade vi den byggningen här? Det är en byggning där munker och nonner bor. Jag vet inte om de bor samman, det gör vi kanske inte det. Jag vet faktiskt inte helt och så när med att gifta sig som buddhistisk munk. Här är det då, här är ju en statua Buddha. Och jag tror att här tror jag står att den föreställer en historisk Buddha. Och det här må ju då vara Buddha-hallen på måtte. Ja, Buddha-hall. Står det där. Så, lite mer om munkarna. Munkarna, jag vet inte om det alltid är så blie som han här. Han ser i alla fall glad ut. Ett fåtal som väljer att leva som munker och nonner. Det är långt ifrån alla buddhister som blir munker och nonner. Men man gör det ju mycket för sin egen del för att kunna uppnå nirvana eller komma på djupare uppenbaring på en eller annan måte. Men också för att kanske hjälpa andra då. Har en enkel livsstil. På Buddhas tid så var det inte så vanligt att disse då var de mer asketer och att de levde samman, men de levde alene på en måte och var väldigt väldigt enkelt och spiste lite och på något sätt var sån eremitter, levde alene. Men Buddha han införde den här tanken om
fellesskapet som blir kalt for sangha. Fellesskapet mellom buddhister, og derfor er det viktig for munker å ha fellesskap. De har noen leveregler. Jeg vet ikke om det her er de fem, jeg fant fem leveregler her, men om det gjelder alle eller bare er på et spesielt kloster eller sånt. Men det kan være sånn som ikke spise etter klokka 12, ikke danse, høre på musikk, se teater, ikke pynte seg med blomsterkranser, parfymer eller salver. Ja, det kanskje, det hadde jeg ikke hatt så fryktelig vanskelig å overholde. Jeg kan la være å pynte meg med blomsterkranser. Ikke sove i behagelige senger, ikke eie gull eller sølv. Ja. Så, buddhistisk kunst. Her er fire ting som er viktige innenfor buddhistisk kunst. Du har Buddhas fotspor, har symbolisk verdi. Så har vi Buddha-statuer, og lotusblomsten og dharma-hjulet. Dharma-hjulet er jo da den her åttedel, symboliserer en åttedel til vei. Buddhas fotspor, jeg tror jeg kommer til å ha at jeg skal si noe mer om det her i den powerpointen. Men en liten ordliste. Først ordet meditasjon. Her blir litt sånn, det blir ikke helt, alt har ikke med arkitektur å gjøre her i dag. Men vi har nevnt meditasjon, at man gjør det i et buddhistisk tempel. Meditasjon, det betyr, eller at det er et verktøy som buddhister bruker for å få kontroll over tankene og sansene. På en måte at man skal klare å være fokusert og stenge andre ting ute. Det handler om å få bedre kontakt med seg selv, trene sinnet uten forstyrrelser. Og man bruker ofte et mantra, en hellig lyd som man gjentar, enten inni seg eller sier høyt da, for å komme inn i en sånn spesiell meditativ tilstand. Så har vi det her ordet bodhisattva som jeg nevnte i stad. Det er en slags, et slags åndevesener som holder til i forskjellige himmelverdener. Og det er da mennesker som har oppnådd nirvana og som da er noen slags veilederhjelpere. De er, har forskjellige roller i de forskjellige retningene innenfor buddhismen. De har oppnådd nirvana, men velger å bli hos menneskene for å hjelpe og veilede dem. En, den kanskje mest kjente bodhisattvaen heter Amitabha Buddha, og han holder til i det rene land, og det var en sånn retning i buddhismen. Så har vi Buddha-statuer, og de er litt spesielle. De er statuer av den historiske Buddha, og de uttrykker eller viser kjennetegn ved Buddha. Så blant annet, så, hvis du ser på den her, så har den, eller ja, du ser ikke det på den her, da, men den har åtte halvåpne øyne, og det symboliserer at Buddha både ser andre mennesker, men samtidig ser seg selv og har åpenbaring om seg selv. Ofte smilende, det viser at han er litt sånn Mona Lisa-smil, som er litt sånn hemmelighetsfullt, men det viser at han har skjønt noe som kanskje ikke du har skjønt. Litt sånn lurt smil. Lange ører, og det kan man faktisk se på det bildet her. Han har lange ører. Det betyr ikke at han hører veldig bra, men det har å gjøre med at han, man skal huske hans bakgrunn, at han var veldig rik tidligere, og da hadde han ørepynt i ørene som gjorde at ørene ble kjempelange. Og så har han lange armer, og de armene er til for at han hjelper andre mennesker. Så har vi lotusblomsten. Lotusblomsten, det er en vannplante som opprinnelig hørt hjemme i sørlig Asia. Veldig vanlig blomst. Og det sies da at disse blomstene vokste opp i fotsporene etter Buddha. Da Buddha hadde gått, så vokste det opp lotusblomster. De symboliserer sinnets renhet og symboliserer menneskets utvikling som buddhist. Og Buddha blir ofte fremstilt på en lotusblomst. En sånn Buddha-statue kan ofte være plassert opp på en lotusblomst. Og her ser vi de her fotsporene da etter Buddha. Og fotsporene var jo også da en egen... Et eget symbol. Det handler om at om bland annat om att efterfölja Buddha då, att gå i hans fotspår. Uppsummering. Tempel. I buddhisttemplet finns Buddha statuer. Det viktigaste rummet är Buddhahallen. Det templet är en stupa med relikvier som minner om Buddha. Munkar och nonner bor på tempelområdet. Troende går til tempelet for å ære Buddha, lære om buddhismen og delta i religiøse høytider. Ære Buddha, lære om buddhismen, delta i høytider. Og munkene er der blant annet for å meditere og undervise andre. Viktige symboler er lotusblomsten, Buddhas fotspor og dharma-hjulet.
Og Buddha-statuer har lange ører, halvåpne øyne, et smil og lange armer. Og nå må du være litt fokusert, så forsvinner noen ord. Og så skal vi se om vi husker. Ok. 3, 2, 1. Der er de borte. I... var det buddhisttempel, eller kanskje det står... Nei, jeg tror det er i templer, i buddhisttempler. I buddhisttempelet finnes Buddha-statuer. Det viktigste rommet er Buddha-hallen. Ved tempelet er det en, noe som inneholder relikvier. Det må være en stupa. Hvem er det som bor på tempelområdet? Jo, det gjør munker og nonner. De troende går til tempelet for å ære Buddha, lære om buddhismen og delta i religiøse høytider. Viktige symboler er et langt ord, det må være lotusblomsten, Buddhas fotspor og dharmahjulet. Og Buddha-statuer har da lange ører, halvåpne øyne, et smil og lange armer. Og her glemte jeg igjen. Munkene er der blant annet for å meditere. Da tror jeg at vi har sett det som var å se i dag. Ha det bra!